Stavanger, the most beautiful city. Her kom en liten væroppdatering fra Vestkysten lokal-TV. Sånn så det ut på motorveien i ettermiddag. Og vi skal også se noen bilder som er tatt nå i kveld. Det er vinter, det er kaldt, det er sånn vær som jeg ikke liker. Jeg vet ikke om jeg synes det er fint på postkort en gang. Jeg synes rett og slett snø. Jeg har en egen versjon av Dolly Deluxe der. Alt som er vakkert, det ligger der under snø. Det var ikke helt det de sang da, men det er min versjon. Ja, der ligger alt så vakkert under snø. Og værutsiktene de neste dagene er vel at det skal komme litt regn, sånn at alt blir til slaps. Så skal det bli kaldt igjen, så fryser det, og så blir det sånn issuppe, is, og så kommer det snø opp på det, så blir det skikkelig gale føre. Nei, vi får håpe på det beste. Ja, nå kommer været i Merida. Se vekk ifra det som blir sagt der etterpå at det kommer været i Stavanger. Nå kommer været i Merida. Men jeg hører at Ole har lyst til å si noen ord om den galskapen med å bygge kollektivfelt på motorveien. Det er ren og skjer galskap. Vær så god, Ole. Ordet er ditt straks nå. Det er her de vil lage kollektivfelt. Sånn at det skal ta 7,5 time en arbeidsdag for å komme til jobb, på de som jobber på Forest fra Stavanger. Og det heter den skal. Det heter den skal fullt ut. Se på dette. Det er bedre når du, Arald, forklarer. Dette her er, Gustav, hva dette er? Det er hetenskap. Kø, og det betyr, eller det er, begynner på H. Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Ja, det er kjekt for ungene da, men for oss som sliter med ledd og rygg, det er ikke helt bra. Sydentemperatur best. Ja, da, amigos, og velkommen til en videoblogg. Det har ikke skjedd så mye, da. Bortsett fra at dere ser gjerne at jeg har klippet meg. Det skal dere få se. Jeg presenterer også dagens VR-blogg. For den viser akkurat det. Det har blåst noe utrolig kraftig de siste dagene. Og i går var Endre ute og tok noen bilder som viste litt av opprydningen. Så de skal vi se først. Og så får dere se min tur til frisøren. Det er det. Thank you.
Disse bildene tok vi på vei tilbake ifra Bar Baltasar, hvor vi var og spiste lunsj i dag. Du ser San Lazzaro-akvadukten. Den er ikke romersk, men det du ser her er et romersk bad- og treningssenter. Romerne var veldig nøye på det med å holde kroppen i form. Og de hadde bad hvor de kunne leve ut sin homoseksualitet. Det var ikke flaut engang, det var helt normalt å ha sex med andre menn. Det var, ja, det var ingen tabu i det hele tatt. Altså, hvis du var glad i en mann, så hadde du sex med han. Sånn var det romerne praktiserte det. Og her er et av de stedene hvor de praktiserte nettopp det. Riktig god tirsdag. Ja, som dere ser så har det vært enda en natt med nattefrost. Det er jo ikke noe særlig kjekt. Ja, i dag så blir værbloggen litt sen fordi at jeg må en tur til byen. Jeg har en avtale når klokka blir 12. Og den må jeg holde. Nå begynner det å bli litt ruskete på håret, så nå skal jeg inn til frisøren min. Så nå får dere se hvordan det så ut etterpå. Frisøren min holder til her i Karl Johans gate, rett med siden av Baltasar. Mens jeg er inne og blir klippet, går Brende rundt i nabolaget og tar noen værbilder. Ja, da var det gjort. Så ikke det mye bedre ut. Ja, da er det vel på tide å komme seg bort til Baltasar og få redigert sammen denne værbloggen. Dere får nå se været i Stavanger. Og så kommer det en reportasje om manglende julestemning i Stavanger helt til slutt. Ja, det er jo blå himmel og lite og klager på, bortsett fra temperaturene, som ikke er så veldig høye. Det skal dere få se her nå. Ole har vært på en tur i Stavanger og Hillevåg nå i ettermiddag og kveld.
Det har jo vært mye snakk om manglende julestemning på Hillevåg torg. Så derfor så tok Ole seg en tur der for å se hvordan forholdene ser ut. Det er jo mye ombygging som foregår. Juletreselgerne de klagte nå voldsomt, og de sa at alt så minnet om julestemning var fjernet fra Hillevåg torg. Egentlig er jo strengt tatt Hillevåg torg fjernet fra Hillevåg torg. Og nå har jo Hillevåg torg mer eller mindre blitt en parkeringsplass. Det går vel gjerne an å skimte noen juletreselgere her. Det er ikke så veldig lett å få øye på. Ole har jo da filmet fra bilen. Det er jo surt vær, som dere ser. Det yrer og regner, så det er vel ikke akkurat helt fristende å gå ut og filme disse her juletreselgerne. Men de klager ved miljøet. De sier at det finnes ingen form for julestemning på Hillevåg torg lenger. Og det er jo trist da. Hele Hillevåg har jo blitt trist med hele den der tragiske nye buskreier de har lagt til. Ja, med Breiavatnet så har de så vanlig hengt opp disse hjertene for å lage litt julestemning. Jeg vet ikke hvor mye julestemning det blir ut av det, men ok. De skjemmer i hvert fall ikke ut da. Men snart så kan du jo bare glemme hele kosen med Breiavatnet, for de har jo tenkt oss å sette opp et sånt et monsterbygg. Jeg vet ikke helt nøyaktig hvor, men etter de bildene jeg har sett, så må det jo være i Kjellandshagen, altså fjerne Kjellandshagen og sette opp et monsterbygg på en skikkelig skyskraper, og det så stygt ut. Nå har Atlantic Hotel åpnet på nytt. Det har jo blitt større og styggere, og det føyer seg inn i den glass- og stålgreia. Radisson heter det nå da, men det er jo gamle Atlantic Hotel. Og her er resten etter Tivolifjellet. Det ser ut som de har tenkt å fjerne det også. Det vil jo være veldig tragisk. Tidligere hadde jo Stavanger et fint fjell midt i byen her, men det har de da fjernet bit for bit, og nå er det ingenting igjen av det. Det er jo veldig trist. Ja, så nå på Sævlandsørken. Og der er det ikke mye liv, men det pleier jo aldri være mye liv i en ørken da. Dere ser det ikke den eneste torghandler, de vil ikke være der. Det er rett og slett utrivelig, og på nedre delen, som vel egentlig var meint at skulle brukes av torghandlerne der, er det så værhardt. Pluss at de har lagt til noen sånne rare humper i bakken. Så ingen forstår noen ting av i hvert fall lett å snuffle i om natten. Ja, så ser du Burger King midt i bildet da. Det er jo tragisk nok i seg selv. Det er noen stygge Stavanger Sparekasse som har fått Haugens Legat for god arkitektur. Altså, hvor i all verden var Haugens Legat da, når de gjorde det? Haugens Legat, det er jo, de ga jo også pris til Einar Hedén for bevaringen av gamle Stavanger, så de har noe greia på noe. Ja, nå er det kveld. Her ser dere noe av det styggeste de har funnet på i Stavanger. Det å lage Ullenhavtårnet til et sånn skjevt og rart juletre. Dere får ha en riktig god kveld. Tusen takk for denne reportasjen, Ole. Bedehus på 4 mil på Karmøy. Det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Broom, broom. I like turtles. Yeah! Ja, se der, ja. Vi har vært så heldige å få en kanonfotograf Randulf Småfiks til å ta fortekstene for oss. Men det skal være fort gjort. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube, klokken 12.